Den här våren är det premiär på en film som sätter fokus på den sista tabun i det annars så moderna Norge. Han var tilsynelatende en vellykket spiss på et av Norges beste fotballag. Men han bar på en fryktelig hemlighet. Vi ses på byen i Elvedraga, gutta. Ta med deg gummistøvler. Kommer til å vasse i fitte, vet du. Hva sier du, Finn Johan? Jeg tror kanskje jeg går hjem litt sliten. Jeg bare tuller med dere alle sammen. Selvfølgelig skal jeg være med på byen. Jeg elsker fitte. Til han plutselig forsto at han var gjennomskuet. Likerne gikk røstet da. Ser jeg deg igjen? Jeg må se deg igjen. Møt meg her oppe, på Ekeberg. Dette er vårt sted. La oss kalle det Ekeberg Mount. Ekeberg. En film om samhold. Laget, det blir aldri sterkere enn det svakeste leddet. Finn Johan, jeg hører rykter om at du har bedrevet litt egen trening oppe på Ekeberg. Hæ? Stjerna har fått den litt i stjerna, er det sånn? Hold da, gutta. Da går vi ut her, så vinner vi. Du setter deg ned. En film om lidenskap. Jeg er så redd. Slapp av. Slapp av. Jeg bare vender den opp i krysset, så blir alt fint. En film om svik. Hold kjeft! Hold kjeft! Det er bra å kjempe, gutta. Det er bra. Alle vet hvem som har skylda for dette her. Det er han Judasen som sitter der. La han kjenne hva det vil si å bli fordrakta. En film om smerte. Finn Johan? Fredrik. Å, herregud. Hva har du gjort med deg? Dette skal gå bra. Jeg fikser det. Ta deg shortsen. Men først og fremst en film om å banke den opp i krøsset. Stang inn. Helt opp i vinkelen. Ekeberg Mountain. På kino i april.